Hei, det er Elias fra Elias Video Production, og dere kjenner sikkert igjen han her fra videoer på YouTube før. Nå er han endelig tilbake igjen. Nå har han ikke vært på YouTube-kanalen min på lenge. Dere husker han fra den morsomme videoen fra Danvik Folkehøgskole på Elias Video Production sin YouTube-kanal. Den flotte veggen der, jeg må få med hele veggen her. Den er med på en YouTube-video. Der er det. Der, ja. Vent, der. Gjent deg borte, der er ok, bare prate i vei. Ja, det har seg sånn at jeg har tatt turen til Fredrikstad i dag. Første gang jeg er i Fredrikstad. Kanongøy. Første gang noensinne? Ja, aldri vært i Fredrikstad før. Veldig flott by, og prekende folk. Er det ikke det du sier? Prekende? Prekes? Så har jeg fått sett Cribben, Sukasa, Eliaso. Det var nesten spansk. Her har vi da et lite production-møte. Det ser ut som øl, men det er ikke det. Det er julebrus. This Dream. This Dream er med i år. Og det blir jo bare større og større. This Dream kommer på TV om en time. Ja. Så du trenger ikke internett for å streame. Du får det på TV nå. Skal vi mimre litt på den gamle YouTube-videoen ja. Med deg fra før? Det synes jeg vi skal. Vi hadde... En, hva skal vi si? Jeg husker du sa den... hva var det du sa i den videoen igjen? Den forrige videoen. Jeg sier så mye. Det er ikke lett å få med seg hva jeg sier. Du sa... Nei, lovenskuld. Han skremte meg i sted, skjønner du. Så, nei, du skremte meg, altså, du skvatt av en video jeg visste det. Så skremte jeg av det. Ikke mobb, kameraten! Ja, det var det. For jeg hørte det var noen her i Fredrikstad som ikke var snille. Hæ? Skal jeg bare gå og vise deg nå? Gi meg det. Nei, nei. Nei, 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 vær forsiktig. Nei! Jeg er forsiktig med kameraet mitt. Håper du følger med. Vær forsiktig med YouTube-videokameraet mitt, som står der. Oi, nå blir det merket i gulvet. Ja, ja, det er ikke så synlig. Ja. I hvert fall, vi har med oss som vanlig vår gode hovedsponsor, som også har vært med å sponsa tidligere show. Og da har vi med oss Sørlandschips! Yes! Ace! Ok, jeg har til. Yes! Det går bra. Nei, nå skal vi ha en trekkoppbil til jul. Yes! Ja, vi må ikke skrike for høyt, for det er der kanskje hun våkner små naboer. Det finnes alltid små naboer. Ja. Oi! Så ble det grønt! Regel nummer 1. Aldri fall. Regel nummer 2. Det var stønt. Prøv å aldri fall. Ja, ja. Regel nummer 3. Alt kan skje, ok? Det må sjekke ut i andre videoen til Elias. Yes! Og så må jeg få sett alt som skjer på videoen til Elias. Jeg ser på alt. Gå inn og se på absolutt alt. Ok, jeg skal ta det på nytt. Ja. Takk så bra. Køtt. Jeg må inn og sjekke videoen til Elias, for han har mye bra nå. Det kommer mer etter hvert, så det er lurt å følge med på subscriberen her, altså. Se på absolutt alt. Absolutt alle videoene må du bare få med deg. Du må se dem. Se dem flere enn en gang, og så legge inn kommentarer og like dem. Kan gjerne dele det på en chat, hvis du chatter litt. Ja, gjør det. Så vi lager mer. Vi lager det etter... Skriv et manus til oss. Det hadde vært kult. Det, tenk hvor fett hvis vi hadde gjennomført et manus som publikum har lagd. Ja. Og så snakker vi om sånne tema som dere liker. Hva dere synes er gøy å snakke om. For vi vet jo hva vi liker, ikke sant? Vi er jo interessert i å bli kjent med dere. Så jeg må jo bare legge en kommentar og ta kontakt. Jeg må bare se hvor hodet mitt er. Sånn. Ok, greit. Oi, hva skjedde nå?
Det er bare magi. Jeg ser mye bedre plutselig. Plutselig er det bare brillene mine borte. Jeg ser ikke en drikk. Jeg har fått noe ekstra briller. Hva skjedde sånn? Si noe gøy. Blære Katar. Ja. Nå skal jeg klatre ut av vinduet. For det er stunting vi holder på med. Vi leker ikke stunt. Vi er stunt. Nå skal du se noe du aldri har sett noe før. Jeg vet at du aldri har sett det vinduet før. Følg med. Stunting skjer hver dag. Og det beste av stuntverdenen som vi skal ha. Ok, vi skal stunte. Ja, kom igjen. One, a one. A 1, 2, 3. Og det beste av stuntverdenen som vi skal ha. Ok, vi skal stunte. Ja, kom igjen. 1, a 1, a 1, 2, 3. Løp rundt døra. Hva langt ned da? Hva langt ned? Hævlig langt. Oi, oi, oi. Det var ikke så langt ned, det er en halv meter ned. Nei, det er en meter ned. Det er en meter, hva far? Føles ut som fem meter. Hvis dere har noen flere forslag til stunts, legg det inn. Hopp opp fra det neste, klar for å teste. Vi støtter ikke snus. Nei. Vi får ikke være med. Da skal jeg sensurere den. Ja. Vis den frem, så sensurerer vi. Sensurerer den? Ja. Ja. Fortell hva du nettopp har gjort. Hei, vi var jo... ute her. Vi var jo ute her, altså... Måtte jeg ta noe salto på gresset der, rett og slett, og ja, begynte på asfalten, og så bare rullet etter gresset. Mm, ja. Yes. Det er helt satt ut. Det er kul når du gjør sånn, vet du aldri hvem det er, men det er plutselig... Nei, vi må ikke gjøre det jævlig vann. Ok, men jeg kommer ikke til å gjøre det med det første. Jeg teller til 10, kanskje, for det... Hvis det går 10 sekunder, så klarer... Nei, ja, men da rekker du å slappe av. Hvis det går 10 sekunder, så rekker du å slappe av, og da ser du... Ok. Og så gjør du det igjen, hvis jeg vet at du skal gjøre det igjen. Jeg skal aldri være på vakt, for jeg vet at du skal gjøre det igjen. Det har vært 10 sekunder. Åh, nei! Neida, neida. Du må ikke gjøre det. Jeg bare ser meg og du beveger deg på kamera, så vet du at du skal skremme. Og det får du ikke lov til. Ja, nei, jeg skulle kanskje ha hatt litt voks i år og vært litt stylet for produksjonen her. Jo, det. Ja, det som at vi var på Nellis i dag og spiste kjøp! Ah, shit! Men jeg skal ikke... Nå er jeg ferdig. Ja, nå er jeg ferdig. Nå skal vi si morsomme ting. Ja, det er jeg med på. Men skal vi bytte lyspære? Ja. Hvor mange Mathias skal må til for å sitte på lyspære? En. Han sitter der. Takk. Du mistet snusboksen din ute i sted. Nei! Når du hoppet rundt. Nei, bare gå fin av. Og jeg bare fikk på potetgullet. Sponsert av... Vi tar en pause. Nei, jeg har den lyst til å... Nei, du lurer. Nei, jeg ser på smilet ditt. Pranked by Elias. Skal jeg si det nå? Mitt navn er Mathias. Jeg har blitt lurt av Elias. Videoproduksjon. .youtube.skostrik. Nå fikk jeg en melding her. Hvem er det som har sendt post inn til vårt TV-program i dag? Hvem er denne fulen med hatt og lue på? Han ligner litt på nissen i grunn. Nei, jeg liker ikke å synge egentlig. Yes, som dere har fått med dere, så er vi jo beat for beat fans. Er du også? Yes. Jeg er større. Jeg tror jeg er litt større. Nei.
Nei, jeg vet faktisk du bevis kan, at du er stor fan. Du kan bevise at du er stor fan. Bevis at du er stor fan. Treff litt svagt da, altså. Nei. Hvem er denne kåren med hår? NRK-mikrofon! Ja! Yeah! 1, 2, 3, 4... Nei! 1, 2, 3, 4... Du-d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 u
En gang til. En, to, tre. Yes! Og så det andre. En, to, tre. Og nå begge deler. En, to, tre, fyr. Hva skal vi begynne med? Jeg skal til fire, ikke tre. En, to, tre, fyr. Yes! Den siste er jeg, sorry. En gang til. Takk for oss! Tusen takk for at du så på dagens video. Abonner på YouTube-kanalen min. Og velkommen tilbake for mer underholdning!